Hardt på håret. Og Göransson blokkes ned. Det var Loftesnes, der var han tidlig på plass og hoppet rett opp og ned og lykkes. Ja, da har vi med oss Brennen til Kristiansund. Hva synes du om kampen så langt? Nei, det jevnt som forventet. Vi har nok litt mer å gå opp. Kom, Göransson. Solid nok av Haug og Loftesnes. Unnheim jubler for Førde. Haug var veldig kjapt ute der. Og tette den blokka. Fantastisk bra. Bra serv mot Tarjen. Ja, kjempeblokk. Loftesnes. Ja, viktig ball. Ja, to poeng for Førde nå. Nå har de fjerde setet og 2-2 innen rekkevidde. Veldig bra timing på blokka der. Tett og fin. Loftesnes på vanskelig situasjon. Ja, ja, og Hårem og Göransson blokker det. Det var men litt ned på siden til Kristiansund. Gjorde han det, ja. Vi ser her. Se. Ja, det gjorde han. Jubler for tidlig der, Hårem. Den sier boksvar. Bra, nå kommer han igjen. Ja, det er bra. Stå frem her i begynnelsen av det andre setet. Førdes nummer 5. 18-åringen Mathias Loftesnes. Han var også en god blokk mot seg der. To stykk, tett blokk. Ja, de der, de Førde har en god blokk om å sannsynligvis satse på å vinne flere poeng der. Göransson som har servet veldig bra i kampen. Den sitter fra Loftesnes. Ja, det var ingen tvil. Loftesnes er høyt oppe og smeller til langs linja. Den er 1,93 her, han er ikke blant de høyeste på banen på noen måte. Lager litt, kanskje. Vi ser. Kommer Loftesnes, ja. Og så går den blokka ut. Ja. Høyt treffpunkt fra Loftesnes. Det er bra. Espen Göransson slår i blokka. Kommer inn. Ja, Loftesnes igjen. Får mye ansvar nå. 3 meter fra posisjon 6. Det var den angrepsutveien som Gereitun hadde ansvar for når han var med. Ja, fyller skoa til Eitun. Bra nå, Loftesnes. Helt kan stole på Indre i denne fasen av kampen, dessverre. Loftesnes. Loftesnes kjører knallhardt. 23-22 for Førde. Veldig bra Loftesnes. Han slår høyt i toppen av blokka til boksaspen og vinner den greit. Til Loftesnes. Kjempebra Loftesnes. Vanskelig posisjon. Og så slår han bare høyt over blokka og lykkes med det. Veldig bra jobb av Mathias Loftesnes. Ja, ung gutten lykkes fortsatt.
Kommer.